Da har jeg hatt en rimelig intensiv helg her på IMF sitt arbeidermøte. Masse bra predikanter har vært inne her i Preg TV-studio. Satt seg enten på stolen eller stått her og delt masse gode ting. 36 andakter har jeg fått med meg. Og jeg har enda flere på lager fra før, og vi skal filme enda mer i løpet av 2015. Så dette her lover veldig bra. Masse bra andakter kommer ut på Preg TV. I alle fall hver fredag. Hver fredag morgen kan du logge deg på Preg TV og få med deg noe nytt fra en eller annen person som har en preg til deg. Der kommer det interessante serier over ulike tema. Der kommer det enkelte andakter som tar opp viktige tema. Ting som jeg håper at du har lyst til å få med deg selv, og ting som jeg håper du har lyst til å dele med andre. Så vær med, få med deg Preg TV, bruk det, og send meg gjerne feedback på hva som kan bli enda bedre, hva tema du ønsker at vi skal ta opp, og hvor vi skal gå veien videre med Preg TV. Med Preikes.